alle sammen. For ikke veldig lenge siden så lagde jeg en video hvor jeg viste frem Sigma-kostene jeg kjøpte i iProfessional Something Eyeshadow Kit. I hvert fall alle øyenskyggende kostene Sigma har. Og da lovet jeg at jeg også skulle lage et i det reisesettet jeg kjøpte meg i rosa. Så det kommer nå. Det ser sånn ut. Det kommer i en sånn søt liten reisemappe med glidelås og hele pakka. Veldig praktisk. Det består av 3 ansiktskoster, 1 concealerkost og 3 øyenskyggekoster. Veldig, veldig greit. Det som jeg synes er litt gøy med disse kittene er at hvis du kjøper det i svart, så hører egentlig ikke 187 med. Men du får med 187 som en gave. Kjøper du det i rosa, så hører egentlig ikke 190 med, som er foundation-børste. Men den får du også med. Så uansett hvilket kit du velger, så får du alle kostene. Hurra! Så jeg tenker jeg bare går gjennom en og en kost, sånn som jeg gjorde sist. Den første ansiktskosten er en SS150. Jeg er litt usikker på om dette er en blush-kost eller pudderkost, det har jeg faktisk ikke sjekket opp, men jeg synes den fungerer best til blush. Rett og slett fordi jeg liker pudderkoster som er sånne store greier. Jeg liker ikke så konsentrert påføring. Men denne fungerer helt sikkert fint til pudder også, det skal jeg ikke si noe om. Men til blush så er den i hvert fall veldig, veldig god. Absolutt. Så er det en favorittkost for veldig, veldig mange. 187, SS187. Det er en kopi av MAC sin 187, som ser sånn ut. Logisk nok litt lenger skaft, siden dette ikke er en reisekost. Denne her er vel en av MAC sine mest populære koster. Koster 380 kroner i butikk. Den er veldig, veldig god. Min favoritt blushkost, absolutt. Denne er absolutt like bra, selv om den er mindre. SS187 er litt mindre i diameter, men det gjør absolutt ingenting. Jeg liker å bruke disse kostene til swirl-metoden, som er slik, og denne fungerer helt fint, selv om den er litt mindre. Det er absolutt ikke noe negativt, synes jeg. Busten på MAC sin 187 er kjempe silkemyk. Busten på denne er veldig, veldig lik, egentlig. Den er litt mer stiv, men det er ikke noe sånn, du merker egentlig ikke så mye av det, så det er ikke noe, egentlig ikke verdt å nevne, så jeg vet ikke hvorfor jeg nevner det. Så har vi ansiktskost nummer 3, SS168, som er en sånn skrå, søt liten sak. Denne synes jeg passer best til blush. Jeg vet veldig mange liker å bruke den til skyggelegging, at de bruker skrå til å legge skygge under i kinnbena. Jeg synes ikke det fungerer så bra, eller en slik skråsak fungerer så bra. Det jeg liker best å bruke MAC 109. Men du kan sikkert bruke den til det også. Jeg synes i hvert fall den fungerer best til blush og highlight, egentlig. Men whatever floats your boat. Så er det den første øyenskyggekosten, og det er SS219, som er sånn søt og liten. Den er klisslik den store størrelsen, bare at den ikke er stor. Og den er fin til presisjonsarbeid og slike ting. Jeg synes faktisk denne er litt stivere i busten enn det den originale er. Det er ikke veldig merkbart, men det er litt. Men den er absolutt veldig, veldig god. Klisslik den. Så er det SS224. Den ser sånn ut igjen. Helt lik denne. Bare at den har lenger skaft. Absolutt genial kost å bruke til blending og også påføring av skygge i globallinjen. I love it. Og så er den liten og søt og rosa. Det teller jo masse. Så er det concealer-kosten SS194, og den ser sånn ut. Jeg synes denne er litt liten. Jeg er vant til, hvis jeg klarer å finne fram ID sin, denne. Jeg er vant til denne fra ID, og den er jo en god del større, for å si det sånn. Så jeg synes denne fungerer best til concealer på urenheter, ikke under øynene. Men selvfølgelig, du kan fint bruke den til det også. Du kan også bruke den til øyenskygge, faktisk. Jeg har testet den som det, og det synes jeg faktisk fungerer til helt bra til. Så her er det egentlig bare å bruke den til det du føler for fungerer best for deg. Så er det siste øyenskyggekosten, og det er SS239, igjen klisslik SS239 i stor størrelse. Jeg digger denne til påføring av highlights. Jeg vet også at det er veldig mange som bruker den til å legge basefarge på lokket. Jeg synes ikke det fungerer så bra. Jeg liker den definitivt best til highlight, uten tvil. Så er det denne som følte med fra det sorte kittet, og det er SS190, og det er en foundation-kost. Jeg bruker jo ikke flytende foundation noensinne. Jeg bruker alltid mineralfoundation. Den fungerer faktisk greit til mineralfoundation også. Jeg foretrekker selvfølgelig kabukikost, men den kan faktisk brukes til
påføring av mineral foundation også. Det jeg gjør da er å få en hev inn i kosten, og så bruker jeg slike sirkelbevegelser. Det tar litt lengre tid, men det funker. Du kan også bruke den til andre ting. Bruke den til det du føler er best. Jeg er absolutt veldig, veldig fornøyd med dette kittet, spesielt fordi man får med den. Jeg bare synes det er litt sånn dumt at den ikke får plass i denne mappa. Så jeg kommer til å oppbevare den inn i fine glidelåslomma her. Jeg kan fint ta med meg det her og ha koster til et hvert formål. Det eneste jeg synes er litt dumt er at jeg skulle gjerne hatt en påføringskost, fordi denne bruker jeg jo til highlight, og da skulle jeg gjerne hatt en helt basic påføringskost, lik S252 fra MAC for eksempel, bare sånn for å legge basskygge. Men jeg har funnet ut, jeg bruker jo aldri concealer på urenheter, fant jeg ut, og til under øynene så bruker jeg fingrene. Så jeg fant ut at den concealerkosten faktisk kan brukes til å påføre basskygge, og så har jeg de tre andre til andre formål. Så for meg så funker det best. Men absolutt et kit verdt å ta en titt på. Kan du ikke fordra rosa, så finnes det som sagt også i svart. Trenger du ikke være så girly, vet du. Men den er en sånn fin, liten, søt mappa. Og mappa kan du jo bruke til andre koster også. Jeg elsker sånne mapper. Jeg har flere av de, og veldig, veldig praktisk å ha med seg på reise. Så jeg håper det var nyttig og greit, de av dere som ville se hvordan dette reisekittet ser ut. Og kostene får du på sigmamakeup.com. De ligger omtaler og alt i bloggen min hvis du vil lese det. Så jeg håper det var nyttig, og så snakkes vi snart. Ha det bra!